vil jeg gjerne at dere skal få lov å oppleve sånn som en pasient aldri skal oppleve det. Og da skal du ligge passivt, og jeg bare trykker på den, fordi at fra gammelt av så kunne vi, når vi tok opp ryggstøtten, så kjente vi at dette her, nå ble det tungt, så da stopper du. Men i dag så stopper du ikke, for du kjenner jo ikke hvordan pasienten har det, for du trykker bare på en knapp. Og nå skal du ikke få lov å gjøre noen ting av justeringer, så jeg tar deg opp til du kjenner at det er vondt. Og alle ser at han har det vondt. For jeg vet jo aldri, når skal jeg slutte her? Vi stopper for å legge seg på middag, men... ikke sant? Nå ser vi her at, ikke sant, hofteleddet til sengen er der, og her, og hofteleddet hans er der. Så her er det en mismatch mellom hofteleddet hans og hofteleddet på sengen. Derfor så er det ubehagelig, sånn som han har det nå. Så sånn skal ingen pasienter ha det. Det er greit, da kan du stenge kameraet. Så skal jeg ta...